Leksjon 1. Flyplasssikkerhet. Vi venter ved porten til flyet vårt er kaldt, og det er alltid en interessant opplevelse. Absolutt. Forventningen øker når vi ser andre passasjerer gå ombord i flyet. Ja, å gå gjennom sikkerhet kan være et eventyr i seg selv. Det kan virkelig. Jeg føler alltid en blanding av spenning og angst under den prosessen. Nøyaktig. Og sørg for at du har alle dine nødvendigheter klare hjelpe til med å lette stresset. Sikkert. Jeg dobbeltsjekker alltid boardingkortet og ID-en min før jeg drar til porten. Det er smart. Det sparer mye tid og problemer når du er på flyplassen. I tillegg gir det deg mer tid til å slappe av og nyte en matbit mens du venter. Ja, jeg elsker å se på folk på flyplassen. Det er så mange interessante reisende. Leksjon 2. Filmreferanser. 2 små britiske barn dukker opp i filmen, og de fanger virkelig publikums hjerter. Ja, og Julie spilte også i mange andre filmer, for eksempel det amerikanisasjen Ev Emily. Det er en klassiker. Det er fascinerende å se hvordan disse tidlige rollene former karrieren hennes. Absolutt. Hun brakte en slik dybde til karakterene sine, noe som gjorde dem relatable og minneverdige. Jeg synes det er imponerende hvordan barneskuespillere kan formidle slike følelser i ung alder. Ja, det krever mye talent og modenhet for å håndtere disse rollene effektivt. Jeg lurer på hvordan de takler presset fra berømmelse så tidlig i livet. Det må være utfordrende, men det åpner også fantastiske muligheter for dem. La oss utforske flere av filmene hennes. Jeg vil gjerne se hennes utvalg som skuespillerinne. Leksjon 3. Korrupsjonsproblemer. Korrupsjon kan virkelig undergrave et selskaps evne til å konkurrere med andre i bransjen. Det er et alvorlig problem. Det påvirker ikke bare selskapet, men også økonomien som helhet. Nøyaktig. Når korrupsjon er utbredt, kveler det innovasjon og rettferdig konkurranse. Det er nedslående å se hvordan det eroderer tilliten til bedrifter og institusjoner. Absolutt. Et viktig skritt for å stoppe korrupsjon er å fremme åpenhet. Ja, åpenhet kan bidra til å holde enkeltpersoner ansvarlige for sine handlinger. Det er også viktig å skape en kultur der etisk atferd verdsettes og belønnes. Jeg er enig. Utdanning og bevissthet om konsekvensene av korrupsjon er avgjørende. La oss diskutere flere strategier for hvordan vi kan bidra til etisk praksis på våre egne felt. Leksjon 4. Kulturell rikdom. Japan tilbyr vakre landskap samtidig som det er rik på kultur og historie. Absolutt. Blandingen av naturlig skjønnhet og kulturarv er virkelig fengslende. Ja, fra de rolige hagene til de travle bygatene, det er så mye å utforske. Jeg elsker hvordan hver region har sine egne unike tradisjoner og festivaler å oppleve. Nøyaktig. Det er fascinerende å lære om skikkene som har blitt bevart gjennom århundrer. Jeg tror å besøke historiske steder kan utdype vår forståelse for kulturen enda mer. Definitivt. Hvert sted forteller en historie som knytter oss til fortiden. Jeg gleder meg til å fordype meg i de lokale skikkene og prøve autentisk japansk mat. Meg også. La oss planlegge en tur for å oppleve alt Japan har å tilby. Leksjon 5. Personlig frihet. Som enkeltpersoner baserer vi fortsatt vår tro på personlig frihet og andre menneskerettigheter.
Absolutt. Disse prinsippene er grunnleggende for et rettferdig samfunn. Ja, de gir folk mulighet til å uttrykke seg og forfølge sine egne veier i livet. Jeg er enig. Det er viktig å beskytte disse rettighetene for alle, uavhengig av bakgrunn. Nøyaktig. Å opprettholde menneskerettighetene fremmer en følelse av verdighet og respekt blant enkeltpersoner. Og det oppmuntrer til mangfold, slik at forskjellige stemmer blir hørt og verdsatt. La oss diskutere måter vi kan gå inn for disse rettighetene i samfunnene våre. Jeg er spent på å utforske hvordan vi kan få en positiv innvirkning sammen. Ja, det er viktig for oss å stå opp for det vi tror på. Leksjon 6. Historisk innsikt. Trekke med sverdet, som det ble sagt for 3000 år siden, så fortsatt må det være. Det er en kraftig uttalelse. Det gjenspeiler konfliktens og kampens varige natur. Ja, gjennom historien har sverdet symbolisert makt, autoritet og noen ganger undertrykkelse. Absolutt. Det er fascinerende hvordan gjenstander kan fortelle historier om tidligere sivilisasjoner. Jeg tror det er viktig å studere disse historiske sammenhengene for å forstå vår nåtid. Ja, å lære av fortiden kan veilede oss i å ta bedre valg for fremtiden. La oss utforske mer om disse historiske fortellingene og deres implikasjoner i dag. Flott idé. Å fordype seg i historien kan gi verdifull innsikt i menneskelig atferd. Jeg er ivrig etter å se hvordan disse lærdommene fra historien kan gjelde for livene våre nå. Leksjon 7. Deilig forventning. Jeg gleder meg til å grave meg inn. Maten ser helt deilig ut. Meg også. Jeg er så glad vi bestemte oss for å bestille fra denne restauranten. Alt høres fantastisk ut. Ja, jeg har hørt gode ting om spesialitetene deres, og presentasjonen er fantastisk. Det er det virkelig. Det er alltid spennende å prøve nye retter som vi aldri har hatt før. Jeg er enig. Å utforske forskjellige retter er en av mine favoritting med å spise ute. I tillegg gjør å dele et måltid opplevelsen enda morsommere. Absolutt. Det er en fin måte å knytte bånd og skape varige minner sammen. La oss nyte hver bit og nyte smakene til det fulle. Ja, her er et fantastisk måltid og en fantastisk kveld fremover. Leksjon 8. Treningsfasiliteter. Dessverre tilbyr vi ingen treningstimer på hotellets treningsstudio. Det er litt skuffende, men jeg er sikker på at vi kan finne alternativer i nærheten. Ja, mange lokale treningssentre tilbyr dagskort, noe som kan være et godt alternativ. Det er sant. Det ville være fint å følge med på treningsrutinen min selv mens du er på reise. Absolutt. Å være aktiv kan hjelpe oss til å føle oss energiske og klare til å utforske. I tillegg kan noen utendørsaktiviteter som jogging eller fotturer også være en god treningsøkt. Ja, å nyte den friske luften mens du trener er alltid en bonus. La oss sjekke ut noen parker eller stier i nærheten når vi har tid. Flott idé. Å utforske nye steder mens du holder deg i form høres ut som den perfekte planen. Leksjon 9. Middagsreservasjon. Gutter, reservasjonen vår til middag gikk tapt. Hva skal vi gjøre nå? Det er uheldig. La oss holde oss rolige og se om vi kan finne et annet sted å spise. Ja, vi kan spørre restauranten om de kan ta imot oss uansett. Det er en god idé. Noen ganger kan de passe oss inn, selv om det er litt ventetid. Nøyaktig.
Hvis ikke kan vi alltid utforske restauranter i nærheten for et alternativ for sikkerhetskopiering. Ja, det er mange flotte steder her. Vi trenger bare å være fleksible. La oss sjekke anmeldelser raskt for å finne et godt sted og nyte et godt måltid. Flott plan. Jeg er sikker på at vi finner noe deilig for å tilfredsstille sulten vår. Her er et spontant middagseventyr. Leksjon 10. Naturutforskning. Vi stoppet og så på vårblomstene, de var så levende og vakre. Ja, det var et nydelig syn. Naturen har en måte å løfte humøret vårt på, ikke sant? Absolutt. Fargene og duftene til blomstene var rett og slett fortryllende. Og det at vi klatret over en bekk ved å gå på steinene gjorde det enda morsommere. Ja, det føltes eventyrlig og økte spenningen ved turen vår. Jeg elsker å utforske naturen slik. Det er en så forfriskende flukt fra hverdagen. Definitivt. Hvert trinn bringer nye funn og øyeblikk å verne om. La oss gjøre det til en tradisjon å utforske mer naturlige steder sammen. Jeg er helt inne. Her er mange flere opplevelser i naturen. Leksjon 11. Presidentens synspunkter. En skinnende by er kanskje alt presidenten ser fra portikken til Det hvite hus. Det er et vakkert bilde. Det må være litt av et syn å se hver dag. Ja, og fra verandaen på ranchen hans kan han oppleve en annen slags skjønnhet. Det er fascinerende hvordan ulike perspektiver kan påvirke en leders visjon for landet. Absolutt. Kontrasten mellom den travle byen og det rolige landskapet er slående. Jeg ser for meg at disse synspunktene inspirerer mange beslutninger og refleksjoner om ledelse. Nøyaktig. Det er viktig for ledere å forstå både urbane og landlige opplevelser. Ja, å ha den bevisstheten kan føre til mer balansert politikk for alle. La oss diskutere hvordan miljøet former perspektiver i våre egne liv. Leksjon 12. Avslapning av kjæledyr. Det er en fin touch. Våre kjæledyr vil sette pris på å ha et sted å slappe av også. Absolutt. Å lage et koselig hjørne for dem viser hvor mye vi bryr oss. Jeg elsker hvordan små justeringer i hjemmet vårt kan forbedre deres komfort og lykke. Ja, kjæledyr trives i miljøer der de føler seg trygge og trygge. Det er utrolig hvordan en myk seng eller et varmt teppe kan gjøre en slik forskjell. Jeg er helt enig. Det er viktig for deres velvære å ha et avslappende rom. La oss også sørge for å inkludere noen leker for å holde dem underholdt. Flott idé. Å engasjere tankene deres er like viktig som å gi dem et behagelig sted. Jeg tror jeg burde sette opp området deres sammen. Det kan være et morsomt prosjekt. Leksjon 13. Oppslukende opplevelser. Og jeg har prøvd den før, og det føltes som om jeg var i en helt annen verden. Det høres utrolig ut. Hva slags oppslukende opplevelse hadde du? Det var et worthwhile reality, eventyr som fraktet meg til et fantastisk fantasilandskap. Wow, jeg har alltid hatt lyst til å prøve VR. Det må være så engasjerende og ekte. Det er virkelig. Teknologien gjør at du glemmer omgivelsene dine og føler at du er der. Jeg kan bare forestille meg hvor spennende det ville være å utforske nye verdener som det. Ja, det var som å være en del av en film, og jeg elsket hvert øyeblikk av det. La oss finne en VR-opplevelse vi kan prøve sammen. Jeg tror det blir så gøy.
Jeg ville elske det. Å utforske nye virkeligheter sammen høres ut som et eventyr som venter på å skje. Leksjon 14. Graces aktiviteter. Grace kommer til å svømme senere, hun er så spent på det. Det høres fantastisk ut. Svømming er en flott måte å holde seg aktiv og ha det gøy på. Ja, hun kommer også til å spille brettspill med vennene sine etterpå. Det høres ut som en perfekt kombinasjon av trening og avslapning. Nøyaktig. Det er hyggelig å ha en rekke aktiviteter og nyte med venner. Jeg elsker å se henne så glad. Sosialt samvær øker virkelig humøret hennes. Ja, det er viktig for henne å ha den balansen mellom fysisk aktivitet og fritid. Jeg er helt enig. La oss planlegge en spillkveld snart. Det ville være flott å bli med på moroa. Jeg er inne. Jeg tror det vil være en fantastisk måte å tilbringe kvalitetstid sammen. Leksjon 15. Ferske ingredienser. Jeg velger de som er friske og i sesong, de pleier å smake bedre. Absolutt. Ferske ingredienser gjør hele forskjellen når du lager mat. Ja, de har en rikere smak og bedre tekstur sammenlignet med produkter utenfor sesongen. Jeg er helt enig. I tillegg støtter kjøp lokalt bønder og reduserer karbonavtrykket vårt. Nøyaktig. Det er en win-win-situasjon for både smaksløkene våre og samfunnet. Jeg tror vi bør besøke bondemarkedet i helgen for å fylle på ferske ingredienser. Det høres ut som en god idé. Jeg elsker å utforske de forskjellige bodene og alternativene som er tilgjengelige. Ja, og det er en morsom utflukt å tilbringe tid sammen mens det handler deilig mat. La oss lage en liste over hva vi ønsker å få for å sikre at vi ikke går glipp av noe. Leksjon 16. Kundeservicestandarder. Retningslinjene betyr at enhver ansatt skal hilse på enhver kunde som er innenfor 10 føtter av dem. Det er en flott standard. Det skaper en innbydende atmosfære for alle som kommer inn. Ja, det understreker viktigheten av kundeservice i å bygge relasjoner. Jeg er helt enig. En vennlig hilsen kan sette en positiv tone for hele opplevelsen. Det er viktig å få kundene til å føle seg verdsatt og verdsatt fra det øyeblikket de ankommer. Absolutt. Denne tilnærmingen kan føre til økt kundetilfredshet og lojalitet. Jeg tror implementering av denne policyen virkelig kan forbedre den generelle handleopplevelsen. Ja, og det oppfordrer ansatte til å engasjere seg mer med kundene. La oss diskutere hvordan vi kan fremme denne typen tjenester i våre egne arbeidsmiljøer. Leksjon 17. Kanadisk sportshistorie. Tidens mest kjente kanadiske idrettsutøver var Neil Hanlon, født i 1855 og aktiv til 1908. Det er interessant. Jeg har hørt om ham. Han ga betydelige bidrag til baseball. Ja, han var en bemerkelsesverdig spiller og klarte til og med flere lag i løpet av karrieren. Det er utrolig hvordan han bidro til å forme sporten i Canada og etterlate en varig arv. Nøyaktig! Hans prestasjoner inspirerte mange fremtidige generasjoner av idrettsutøvere. Jeg elsker å lære om historiske skikkelser innen idrett. De har ofte fascinerende historier. Ja, og deres innvirkning kan fortsatt merkes i idrettene vi liker i dag. La oss dykke dypere inn i kanadisk sportshistorie. Det er så mye å utforske. Jeg ville elske det. Å forstå vår sportsarv er viktig og berikende. Leksjon 18. Sette planer.
Jeg går bare i tilfelle, men jeg tror det er bedre å være forberedt. Avtalt. La oss sette en dato og gjøre de nødvendige ordningene på forhånd. Ja, planlegging vil bidra til å sikre at alt går greit, og at vi ikke går glipp av noe. Nøyaktig. Å ha en klar plan gjør det lettere å nyte opplevelsen. Jeg tror vi også bør diskutere hva vi ønsker å oppnå i løpet av denne tiden. Det er en god idé. Å sette mål vil holde oss fokusert og motivert. La oss skrive ned målene våre og eventuelle spesifikke aktiviteter vi ønsker å inkludere. Ja, på denne måten kan vi måle fremgangen vår og feire prestasjonene våre. Jeg er spent på dette. En godt organisert tilnærming vil gjøre til en minneverdig opplevelse. Leksjon 19. Fotograferingsteknikker. Det er imponerende. Redigerer du bildene dine, eller holder du dem naturlige? Jeg redigerer dem vanligvis litt for å forbedre fargene og belysningen, men jeg foretrekker et naturlig utseende. Jeg forstår helt. Det er hyggelig å opprettholde ektheten av øyeblikket som er fanget. Nøyaktig. Jeg vil at bildene mine skal gjenspeile den sanne skjønnheten i det jeg opplevde. Redigering kan være et flott verktøy, men det er viktig å ikke overdrive det. Ja, å finne den balansen er avgjørende for å beholde essensen av det opprinnelige bildet. Jeg tror tilnærmingen din gjør at fotografiet ditt føles mer ekte og relatabelt. Takk skal du ha. Jeg liker å dele perspektivet mitt gjennom linsen min på en naturlig måte. La oss planlegge en fotograferingsdag snart. Jeg vil gjerne lære noen av teknikkene dine. Leksjon 20. Festtid. Selvfølgelig. Hvis TV-en ikke kan repareres, tilbyr vi en erstatning for deg. Det er betryggende å høre. Det er flott å vite at du tar kundeservice på alvor. Absolutt. Vi ønsker å sikre at alle nyter opplevelsen uten problemer. Jeg setter pris på det. Det gjør en stor forskjell å vite at det er en løsning hvis noe går galt. Ja, og vi tror på å gi raske løsninger for å holde kundene våre fornøyde. Det er riktig tilnærming. Det viser at du verdsetter kundene dine og deres tid. Nøyaktig. La oss sørge for å kommunisere tidlig med alle om alternativene deres. Jeg skal hjelpe til med det. Å holde kundene våre informert er nøkkelen til å bygge tillit. Sammen kan vi skape et miljø der alle føler seg tatt vare på. Leksjon 21. Brødshopping. Hva med brød? Ja, vi trenger et brød med fullkornsbrød til måltidene våre. Hel hvete er et godt valg. Det er sunnere og fullpakket med flere næringsstoffer enn hvitt brød. Nøyaktig. I tillegg har den en fantastisk tekstur og smak som utfyller mange retter. Jeg elsker hvordan det gir et solid element til smørbrød og ristet brød. Ja, og det er perfekt til frokost med litt avokado eller peanøttsmør. Absolutt. La oss sørge for å få et ferskt brød fra bakeriseksjonen. God idé. Ferskt brød smaker alltid bedre og forbedrer måltidene våre. Jeg kan allerede forestille meg den sprø skorpen og myke inni. Det er rett og slett deilig. La oss dra til butikken og hente alt vi trenger for uken. Leksjon 22. Nyter å bake. Jeg kan allerede smake på den sprø skorpen. Det er den beste delen etter min mening. Jeg er helt enig. En god skorpe kan lage eller bryte et brød. Ja, den tilfredsstillende knasen når du biter i den er rett og slett uimotståelig. Og duften av nybakt brød som vifter gjennom kjøkkenet er himmelsk.
Absolutt. Det skaper en så varm og innbydende atmosfære. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige oppskrifter for å se hvordan skorpen blir. Det er den morsomme delen. Hvert forsøk gir sine egne unike resultater. Ja, og det er spennende å dele de deilige resultatene med venner og familie. Jeg gleder meg til å bake sammen og lage en appetittvekkende godbiter. Leksjon 23. Koselige overnattingssteder. Utvalget av overnattingsmuligheter er imponerende. Definitivt. Sisi The Haven har koselige gjesterom som ser innbydende og komfortable ut. Ja, jeg elsker ideen om å bo et sted med utsikt over havet. Det er perfekt for avslapning, og lyden av bølger er så beroligende. Nøyaktig. I tillegg gir å være nær stranden enkel tilgang til morsomme aktiviteter. Jeg kan allerede forestille meg å nyte morgenkaffe på balkongen mens jeg ser på soloppgangen. Det høres herlig ut. La oss sørge for å bestille oppholdet vårt så snart som mulig. Absolutt. Et koselig sted å slappe av vil gjøre turen enda morsommere. Jeg gleder meg til den perfekte ferien fylt med avslapning og eventyr. Leksjon 24. Tropisk fisk. Jeg så fisk svømme rundt akvariet. Fargene var så levende. Jenta som jobbet der sa at de var tropiske fisker, og de så fantastiske ut. Absolutt. Tropisk fisk er kjent for sine lyse farger og unike mønstre. Ja, hver art har sin egen sjarm, noe som gjør det så fascinerende å observere dem. Jeg kunne bruke timer på å bare se dem gli gjennom vannet. Meg også. Det er som en miniatyr undervannsverden full av liv og skjønnhet. Jeg tror vi burde besøke et akvarium sammen. Det ville være en morsom opplevelse. Jeg ville elske det. Å utforske marint liv er alltid et spennende eventyr. La oss planlegge besøket snart, slik at vi kan nyte underverkene i havet. Leksjon 25. Fordeler med å male. Hvordan har maleri kommet deg til gode så langt? Det hjelper meg å slappe av etter en lang dag, som jeg synes er utrolig verdifull. Det er fantastisk. Kreative utsalgssteder som maleri kan være terapeutiske. Nøyaktig. Det lar meg uttrykke mine følelser og tanker på en visuell måte. I tillegg er det en fin måte å koble fra stresset i hverdagen. Ja, å fordype meg i farger og penselstrøk gir meg glede. Jeg kan se hvordan det blir et beroligende ritual for deg. Absolutt. Hver økt føles som en miniferie for tankene mine. La oss ta oss tid til å male sammen. Det kan være en morsom måte å begynne å skape. Leksjon 26. Dedisert arbeidsområde. Det er viktig å skape et dedisert arbeidsområde hjemme. Absolutt. Å ha et bestemt område bidrar til å forbedre fokus og produktivitet. Ja, det setter en klar grense mellom arbeid og privatliv, noe som er viktig. Jeg planlegger å utpeke et hjørne av rommet mitt spesielt for arbeidsrelaterte oppgaver. Det høres ut som en god idé. Et godt organisert rom kan inspirere til kreativitet. Nøyaktig. Jeg legger til noen personlige detaljer for å gjøre det innbydende og behagelig. Jeg tror jeg vil gjøre det samme. Et hyggelig miljø gjør en stor forskjell. Ja, la oss oppmuntre hverandre til å vedlikeholde rommene våre og holde dem rotfrie. Jeg er spent på å se hvordan våre dedikerte arbeidsområder forbedrer produktiviteten vår.
Leksjon 27. Minimalistisk design. Det høres tiltalende ut. Hva er noen viktige elementer i minimalistisk design? Vel, minimalisme legger vekt på enkelhet og funksjonalitet, ofte ved hjelp av nøytrale farger. Ja, jeg elsker hvordan det skaper en rolig og ryddig atmosfære. Nøyaktig. Minimalistiske rom har ofte renne linjer og åpne områder som føles innbydende. Jeg setter pris på hvordan denne designfilosofien oppmuntrer til færre distraksjoner i miljøet vårt. Ja, det lar oss fokusere på det som virkelig betyr noe uten unødvendig rot. Jeg tror det kan være forfriskende å innlemme noen minimalistiske elementer i hjemmene våre. Absolutt. La oss utforske ideer for å skape en mer minimalistisk stemning i rommene våre. Jeg er spent på å forenkle og rydde opp. Det vil utgjøre en betydelig forskjell. Leksjon 28. Din kunstreise. Har du fullført noen av maleriene dine ennå? Nei, ikke ennå. Jeg bygger fortsatt ferdighetene mine og eksperimenterer med forskjellige teknikker. Det er helt greit. Læringsreisen er like viktig som det siste stykket. Nøyaktig. Hvert maleri er en mulighet til å vokse og uttrykke meg kreativt. Jeg beundrer ditt engasjement for å forbedre. Det viser din lidenskap for kunst. Takk skal du ha. Jeg tror at praksis vil føre til fremgang og til slutt mestring. La oss sette av litt tid til å male sammen. Jeg vil gjerne se reisen din utfolde seg. Jeg ville virkelig glede meg over det. Å dele opplevelsen vil gjøre det enda mer givende. Her er for å støtte hverandre i våre kunstneriske bestrebelser. Leksjon 2.9. 0. Reiseambisjoner. Jeg tenker på å ta en tur til et annet land snart. Ja, faktisk har jeg vurdert det også. Å reise kan være en så berikende opplevelse. Absolutt. Å utforske nye kulturer og møte forskjellige mennesker er alltid spennende. Jeg er enig. Det åpner tankene våre og hjelper oss å sette pris på mangfoldet i verden. Har du et bestemt reisemål i tankene du vil besøke? Jeg lener meg mot et land med rik historie og vakre landskap. Det høres perfekt ut. La oss undersøke noen alternativer og planlegge eventyret vårt sammen. Jeg er helt inne. Å planlegge en tur kan være like morsomt som selve reisen. Ja, la oss gjøre denne turen til noe vi begge ser frem til. Leksjon 30. Festplaner. Perfekt. Hva med neste helg klokken 19? Det skal fungere bra for alle. Høres bra ut. Jeg skal sørge for å sende ut invitasjonene og få alt organisert. Flott. En helgekveld er perfekt fordi folk pleier å være mer avslappede og tilgjengelige. Ja, og det lar alle slappe av etter en lang arbeidsuke. Bør vi planlegge noen aktiviteter for å holde alle underholdt hele kvelden? Absolutt. Kanskje noen spill eller en morsom triviaøkt kan livne opp ting. Jeg elsker den ideen. Det er alltid hyggelig å ha engasjerende aktiviteter for å bringe folk sammen. Ja, og vi bør også tenke på snacks og drikke for å holde alle friske. La oss lage en liste over hva vi trenger å forberede for å sikre at alt går greit. Leksjon 31. Kjæledyrkomfort. Det er en fin touch. Våre kjæledyr vil sette pris på å ha et sted å slappe av også. Absolutt. Å lage en koselig krok for dem viser hvor mye vi bryr oss om deres komfort.
Jeg elsker hvordan en liten justering som det kan forbedre deres lykke og velvære. Ja, kjæledyr trives i miljøer der de føler seg trygge og avslappede. Det er utrolig hvordan en myk seng eller et varmt teppe kan gjøre en slik forskjell. Jeg er helt enig. Å gi dem et trygt rom er viktig for helsen deres. La oss også tenke på å inkludere noen leker for å holde dem underholdt. Det er en god idé. Å holde tankene aktive er like viktig som deres komfort. Jeg tror vi bør sette opp dette området sammen. Det kan være et morsomt prosjekt for oss. Leksjon 32. Oppslukende opplevelser. Jeg har prøvd den før, og det føltes som om jeg var i en helt annen verden. Det høres utrolig ut. Hva slags oppslukende opplevelse hadde du? Det var et Hortor-Reality-eventyr som fraktet meg til et fantastisk landskap fullt av underverker. Wow, jeg har alltid hatt lyst til å prøve VR. Det må være så engasjerende og realistisk. Det er det virkelig. Teknologien gjør at du glemmer omgivelsene dine og føler at du virkelig er der. Jeg kan bare forestille meg hvor spennende det ville være å utforske nye verdener på den måten. Ja, det var som å være en del av en film, og jeg elsket hvert øyeblikk av det. La oss finne en VR-opplevelse vi kan prøve sammen. Jeg tror det blir så gøy. Jeg ville elske det. Å utforske nye virkeligheter sammen høres ut som et eventyr som venter på å skje. Leksjon 33. Organisering av sykepleiere. Visste du at Russell tvang regjeringen til å godta tilbudet fra Florence Nightingale om å organisere sykepleiere for å reise til Krim? Ja, jeg har lest om det. Det er bemerkelsesverdig hvordan hennes besluttsomhet endret sykepleie og helsevesenet under krigen. Absolutt. Hennes innsats forbedret ikke bare forholdene for soldater, men etablerte også sykepleie som et respektert yrke. Jeg er helt enig. Florence var foran sin tid, og understreket viktigheten av utdannede sykepleiere i medisinsk behandling. Nøyaktig. Hennes arbeid la grunnlaget for moderne sykepleiepraksis og utdanning. Det er inspirerende å se hvordan en persons engasjement for service kan føre til betydelige endringer i samfunnet. Sikkert. Hennes arv fortsetter å påvirke helsepersonell i dag. Jeg elsker hvordan historien hennes oppfordrer oss til å gå inn for det vi tror på, selv under vanskelige omstendigheter. Definitivt. La oss hedre bidragene hennes ved å støtte helsetiltak i samfunnet vårt. Leksjon 34. Shoppingideer. Jeg liker den ideen. Kjenner du noen butikker som har et bredt utvalg av varer? Ja, det er noen få flotte butikker i byen som tilbyr en rekke valg, fra klær til hjemmevarer. Det høres perfekt ut. Jeg elsker shopping hvor jeg kan finne alt jeg trenger på et sted. Meg også. Det sparer så mye tid og gjør opplevelsen morsommere. Nøyaktig. I tillegg er det alltid morsomt å utforske forskjellige seksjoner og oppdage nye gjenstander. Absolutt. Noen ganger finner du uventede skatter som du ikke engang visste at du trengte. Jeg er helt enig. La oss lage en liste over butikkene vi ønsker å besøke og planlegge en shoppingdag. Flott idé. Jeg gleder meg til å se hva vi kan finne sammen. Meg også. Shopping er alltid morsommere med godt selskap.